mitt navn er Eivind Brekke. Jeg spiller quarterback på Eidsvoll 1814s. Det har jeg gjort siden 2005, og det var vel da Eidsvoll 1814s var på sin storhetstid, da, hvis du kan kalle det. Det var jo da de var ranka som nummer 4 på det beste i hele Europa. Og jeg husker veldig godt at de spilte mot Team USA på hjemmebane. Da var det vel en 1500-2000 tilskuere rundt der. Og jeg spilte jo selvfølgelig ikke på seniorene da, for da var jeg 12-13 år. Så da spilte U13-laget vårt da, som pauseunderholdning. Og det husker jeg veldig godt, for det var stort for oss da. På den tida så hadde vi 7 importspillere. Det har vi ikke nå lenger. Vi har valgt å satse på egenutvikling av våre egne spillere. Så nå henter vi inn 2 importer i år, og 2 trenere. Og satser heller i den norske serien. I fjor så ble vi seriemestere. Vi gikk inn i NM-finalen som favoritter, tror jeg vi kan kalle det. Vi spilte en beinhard kamp, ledet lenge. Det var vel 8 sekunder igjen. Så skårte Kristiansand en utrolig pen touchdown, de skal ha ære for det. Men det var et sinnssykt surt tap for oss. Så i år blir det revansj.